Hei, venner! Skal vi kjøre i gang med en yoga-session? Er du klar? Kom igjen, bli med! Da starter vi med rotasjon som oppvarming. Bøy fremover. Og til siden. Lange sirkler. Andre siden. Nå kan vi titte opp, og så kan vi legge oss på magen. Kan vi trene ryggen. Da kan vi løfte høyre ben opp. Og slapp av. Venstre ben. Bruk gjerne ujjayi gjennom hele alle øvelsene. Slapp av. Svinge den armene under, og begge bena. Slapp av. Så da vi tar cobra. Armene langs siden, eller på siden, og trykk opp. Og slapp av. Og supermann. Armen ut, rett frem, og strykk.
armen opp. Slapp av. Og så kan vi ta buen. Ta tak I armene. Løft hodet og ben rett opp. Strekk opp. Og pust. Og slapp av. Kan vi ta skuldrene? Høyre arm strekker vi ut. Og slapp av. Venstre arm. Og begge armene. Bra for armer og nakke. Og skulder. Og slapp av. Da kan vi legge oss på ryggen. Og ta båten. Armer og ben. Og centimeter opp. Så kan vi ta høyre ben inn mot brystet. Og strekk inn mot brystet. Løft hodet opp mot kneet. Og slapp av. Ta tak I foten. Og press mot brystet. Hodet opp. Slapp av. Da kan vi ta tak I høyre fot med høyre hånd, og presse til høyre.
Så tar vi venstre ben inn mot brystet. Hodet opp. Klappa. Ta tak i foten og press inn. Okay. Foten og press mot venstre. Slapp av. Så kan vi ta skulderstand. Bena opp, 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 opp. Slapp av. Og så kan vi ta armfingrene under baken, skyte brystet opp og hodet tilbake. Hodet på matta. Så kan vi ta høyre ben på venstre kne, venstre ben arm på høyre kne og går til venstre. Ser til høyre. På andre siden. Venstre ben på høyre kne. Og vipper til
Høyre. Kanskje hjelpe deg. Så kan vi sitte opp. Så kan vi ta venstre ben under høyre bak. Og venstre ben over høyre kne. Og rotere til venstre. Og se over høyre skulder. Og andre siden. Høyre ben i det venstre bak. Rotere til venstre. Så kan vi sitte i lotus, eller i hvilken som helst stilling. Jeg liker å sitte i lotus. Men vi kan sitte hvordan vi vil. Kan vi ta armene ut, og så kan vi opp og igjen fingrene. Opp igjen, opp igjen, opp igjen. Det bra. Og da kan vi ta skuldrene. Løfter skuldrene opp og ned. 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 Kan vi rotere skuldrene? Store sirkler. Store sirkler med skuldrene. Og andre siden. Og slapp av. Og så kan vi se ned. Og se opp. Og se ned. Og se opp. Tilbake til nøytral. Kan vi se til venstre og til høyre. Til venstre og til høyre. Nå skal vi bikke hodet til venstre. Og til høyre. Og til venstre. Og til høyre.
bra, så kan vi se ned, så kan vi rotere hodet. Stor sirkel, sakte. Full oppmerksomhet. Andre veien. Og så kan vi ta øynene, se opp og ned, opp og ned, opp og ned, opp og ned. Se til venstre, høyre, venstre, høyre, venstre, høyre. Så kan vi se skrått til venstre, skrått opp, og skrått ned. Skrått. Og så kan vi se til høyre, skrått til høyre, høyre. Skrått ned, opp, ned. Og så kan vi lage rotasjon med øynene, sirkler. Og andre veien. Og vi plunker øynene. Plunk, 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 plunk. Plunk, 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 plunk. Bra, bra, bra. Så kan vi ha armene langs siden, og løfte de opp. Opp. Strekk opp. Slapp av. Så kan vi ta tak i høyre hånd på den måten. Og bøye oss fremover. Yoga mudra.
Kom opp. Da vil vi legge oss flatt ned på gulvet. Og slappe fullstendig av. Slapp av. Tung kropp, tunge ben. Tunge armer. Legg over på høyre side. Og kom opp til sittende stilling. Ja, det var yoga for i dag. Og så vil jeg fortsette med pusteøvelser, og så vil jeg meditere. Det kan dere også gjøre. Det anbefales. Ok, da ønsker jeg dere en god dag, og så vil jeg takke min mester, Gurudev Sri Sri Ravi Shankar. Ha det bra!